Til innledning så vil jeg lese fra 2. Mosebok, kapittel 23. Og jeg skal lese versene 27 og fra 31 til 33. Og her står det slik: «Jeg vil sende redsel for meg foran deg og skape forvirring blant alle de folkene du kommer til. Jeg skal få alle fiendene dine til å snu ryggen til deg og flykte.» Og så videre: «Jeg skal la landegrensene dine nå fra Sivsjøen til Filisterhavet, fra ørkenen til Eufrat. For jeg vil gi dem som bor i landet i din hånd, og du skal drive dem bort foran deg. Du skal ikke slutte noen pakt med dem og med gudene deres. De må ikke bli boende i landet ditt, så de får deg til å synde mot meg. For dyrker du gudene deres, blir det til en snare for deg.» Her er løfter som blir gitt til folket i det de inntar Kanans land. Det går ut på råd eller befaling til de folkene som bor der fra før. De skulle de drive ut. De skulle ikke gjøre noen pakt med dem, og de skulle slettes ikke dyrke de gudene som de dyrket. Men det som skjer etter at folket inntar Kanans land, så gjorde de lite ut av det som Gud hadde sagt til dem. De drev ikke ut de folkene slik som Herren hadde sagt. Og dermed så endte det med, etter hvert som tiden gikk, at de selv ble plaget, de ble undertrykt av forskjellige folkeslag. Vi kan lese om de hadde problemer med moabittene, med kananittene. Men kanskje de som vi hører mest om, det var disse filistrene. I den tiden som nå fulgte, etter at de var kommet inn i Kanans land, så litt etter litt så begynte Israelsfolket å dyrke avguder. De samme avgudene som folkene hadde brukt å praktisere. De som bodde der i landet. Folkene de sank dypere og dypere vekk ifra Gud. Men det har vært slik i alle tider. Det har alltid vært en rest. Det har vært grupper. Det har vært enkeltpersoner som ønsket å være tro mot Gud. Og slik var det også i denne tiden. Det var noen trofaste grupper, familier, som ønsket å bøye kne for himmelens Gud. De ba om hjelp til å frigjøre landet fra alle sine fiender. Vi kan be, men det er ikke alltid at våre bønner blir oppfylt liksom med det samme. Og slik var det også i denne tiden. For det gikk mange, mange år. Det var nød, det var vanskelige forhold, og de hadde det ikke så godt. Men Gud i himmelen, han hadde ikke glemt sitt folk.
Han hørte bønnene til denne lille gruppen, de som var trofaste mot han i denne tiden. Det var en liten by som het Sora. Og denne byen, den lå der på grensen til slettelandet, der hvor filistrene holdt til. Og her bodde der en familie som var tro mot Gud. Mannen, han het Manoa, og han hadde også en kone. Men dette ekteparet, de var tro mot Gud, men de hadde et spesielt ønske. De ønsket så inderlig et barn. De var barnløse. De ønsket en barn som de kunne elske, og som ville kunne føre slekten videre. Og så skjer det noe helt spesielt en dag. Kona til Manoa, hun får et besøk. Og det er ikke hvem som helst hun får besøk av, for hun får besøk av et himmelsk sendebud. Det er en engel som kommer til henne, og denne engelen, han har et budskap. Og det budskapet finner vi i Dommernes bok, i det 13. kapittel, og det 5. vers. Skal vi se hva denne engelen, hva slags budskap han har? Der står det: «For se, sier engelen, du skal bli med barn og føde en sønn. Det må aldri komme rake kniv på hodet hans, for gutten skal være en Guds nasireer, helt fra mors liv. Men han skal frigjøringen av Israel fra filistrene begynne.» Så budskapet er: hun skal få en sønn. Og denne sønnen, han skulle få et spesielt oppdrag, nemlig det å starte utfrielsen av Israels mange fiender. Det var litt av et budskap som hun fikk. Det var leveregler, både for seg selv, for barnet, når det ble født og vokste opp. Det var noen gode ting som vi kan ta med oss her til oss selv. Hun skulle ikke drikke vin eller sterk drikk. Hun skulle ikke spise noe urent, og dessuten så skulle de ikke klippe håret på dette barnet. For denne gutten, han skulle være en Guds nasireer helt fra fødselen av. Vi kan bare tenke oss denne overraskelsen som denne kvinnen fikk. Og jeg tror at når man får en sånn en hilsen, eller et budskap, så er det første man vil gjøre, det er å gå og fortelle det til sin ektefelle. Og det er nettopp det hun gjør. Hun oppsøker sin mann for å fortelle de gode nyhetene som denne engelen har fortalt om. For dette ekteparet her, de ønsker å la seg bruke av Gud. De tar budskapet på alvor,
Så derfor så ber mannen en bønn. Og i Dommerne kapittel 13, vers 8, så skal vi lese: «Da ba Manoa til Herren: Hør meg, Herre, sa han. La den gudsmannen du sendte komme hit til oss igjen, og fortelle oss hva vi skal gjøre med gutten som skal fødes.» Kona forteller dette til mannen, men han har lyst til å høre det fra engelens egen munn. Og det skjer. Engelen, den viser seg på ny. Og det skal vi lese om i det 11. verset, i det samme kapitlet i Dommernes bok. Da så Manoa reiste seg, fulgte sin kone. Da han kom ut til mannen, spurte han: «Er du den mannen som talte til min kone?» «Ja», svarte han. Og så gjentar engelen det som allerede er blitt sagt. Gud i himmelen, han hadde store planer for dette barnet. Derfor var det også så nøye beskrevet hans livsvaner når det gjaldt mat, drikke, oppdragelsen. Den skulle være helt spesiell. Barnet var kalt av Gud. Barnet skulle bli skikket til å utføre de oppgavene som Gud hadde for ham. Guds løfte til disse to, de ble oppfylt. De fikk en sønn, og de kalte gutten for Samson. Da så gutten etter hvert vokste opp, så ble det etter hvert klart. Det var noe helt spesielt med denne gutten, for han hadde noen uvanlige krefter. Og det var både Samson og foreldrene, de var klar over at det var fordi han var kalt av Gud til en spesiell oppgave. Han skulle være en Guds nasireer. Han skulle være med på å utfri Israel fra sine fiender. Foreldrene til Samson, de ønsket å følge de rådene som de hadde fått fra Guds sendebud. Foreldre den gang som i dag, vi kan gi veiledning, vi kan gi råd, men dessverre så ønsker ofte barna å ta mange avgjørelser på egen hånd. Og slik var det også med Samson. Han ønsket ikke å følge disse anvisningene som han hadde fått. Han gjorde som mange andre gjør i dag. Han gikk sine egne veier. Han hørte ikke på sin fars eller på sin mors råd og rettledninger. Og derfor så var det så mye som gikk galt i Samsons liv, som langt fra var etter foreldrenes ønske. Samson, han vokste opp der ved grensen til Filisterlandet. Og dette det medførte at han i ung alder, han fikk mange bekjennskaper med filistrene. Han besøkte steder,
Og han var som ungdommer flest. Han var ute og så seg om, og han så, som gutter kanskje gjør, han speidet og så på jentene. Og det var spesielt en jente der, som bodde i en filisterby som het Timnata. Samson, han falt for henne. Han ble forelsket. Og han ønsket å gifte seg med denne kvinnen. Og dette forteller han til foreldrene sine. Jeg har funnet en der i Filisterlandet. Jeg ønsker at hun skal bli min kone. Så ser vi her i Dommernes kapittel 14 i det tredje vers, så sier foreldrene til han, «Finnes det ikke døtre i slekten din, eller en eneste kvinne i folket vårt, siden du vil gå og få deg en kone hos de uomskårne filistrene?» Men Samson sa til faren, «Henne må du la meg få. Hun er den rette for meg.» Samson, han var kalt av Gud. Han var kalt til å utfri Israel, folket for all nød og elendighet som filistrene var årsak til. Og nå går han så langt at han vil gifte seg med en av fiendenes døtre. Vi kan forstå foreldrenes fortvilelse, sorg, når de så hvordan han sto på sine krav. De prøver å rettlede han. Er det ikke en annen enn i vår familie eller omgangskrets, i vår menighet? Nei, sier han. Det er henne jeg vil ha. Samson, han fikk advarsler. De ønsket at han skulle bryte denne forbindelsen. Men Samson, han var ung. Og han var forelsket. Han ønsket ikke å høre på sine gammeldagse foreldre. Han visste jo så mye bedre enn dem. Han visste bedre enn Gud i himmelen. Gud som hadde kalt han til denne oppgaven. Samson tok heller ikke Gud med når han la sine planer. Så med sorg, så måtte foreldrene se på de valgene som han gjorde. Men det ble en dyr lærepenge for han. For mange, mange ting kunne vært så annerledes om han hadde hørt på sine foreldre. Og dersom han hadde gjort det, så hadde han også vært lydig mot Gud. Samsons store forelskelse, den endte i vold, ødeleggelse, nederlag og så videre. Kona bedro han, og samt som han hevnet seg ved å ødelegge en masse for filistrene. Og dette igjen det førte til at kona til Samson ble drept av sine egne landsmenn. Alt ble til fortvilelse, sorg, død for Samson, da han inngikk et ekteskap
uten å ta Gud med på råd. Kona til Samson ble drept av sine egne. Og igjen så griper Samson inn med sine kjempekrefter. Han slo filistrene, så over 1000 mann ble liggende igjen der på slagmarken. Og dette kunne bare skje på grunn av at Gud i himmelen fortsatt virket gjennom han. Etter at Samson vant denne store seieren, så gjorde folket han til dommer, og han styrte faktisk landet i 20 år. Da Samson giftet seg med denne filisterkvinnen, så var det ikke etter Guds plan og etter Guds vilje. Det var mange onde ting som fulgte i kjølevannet av dette ekteskapet. Det var svik, bedrag, utroskap, vold. Mange liv gikk også tapt. Og til slutt så ble kona hans drept av sine egne. Samson, han hadde hatt en erfaring, en trist erfaring. Noen ganger i livet så lærer vi av våre feilgrep. Vi får en erfaring rikere å komme videre på i livet. Men til tross for denne erfaringen som Samson hadde hatt, så står det å lese at han senere ble forelsket i en ny filisterjente. Hun var fra Sorekdalen, ikke så langt ifra Samsons eget fødested. Sorekdalen, den var kjent for sine mange vingårder, så også dette ble en fristelse for Samson, og dermed så fjernet han også et annet påbud som engelen hadde fått hans foreldre til å få vite. Og det var at han skulle være avholdende, holde seg borte fra vin og sterke drikker. Filistrene, de kjente til Samson. De hadde hørt nok så mye av ham, om ham. Så de hadde respekt. De var redde for ham. Og de hadde forstått det var noe spesielt med ham. Og de ville gjerne vite hva var hemmeligheten til de kreftene han hadde. Hva var hemmeligheten til hans store styrke? Hans nye kjæreste, hun het Dalila. Og det er nettopp henne filistrene allierer seg med. De bestikker henne for å få vite om hans store styrke. Det var denne hemmeligheten Dalila skulle avsløre for dem. Vi kjenner historien. Hvordan Dalila dag etter dag etter dag graver, maser og spør. Og til slutt ender det med at Samson, han blir så lei av dette maset hennes,
at han røper hemmeligheten til henne. Og da var det heller ikke lang tid før filistrene får vite dette. Og så skjer det nye, triste ting i Samsons liv. Filistrene kommer over han, mens han en gang ligger og sover, og de griper han, klipper av han håret, og senere så gjør de noe som er enda verre. De stikker øynene ut på han, og de tar han med seg til Gaza. Der må han arbeide som en slave. Det var en trist forandring. Denne tidligere dommeren og helten i Israel opplevde. Sånn litt etter litt så brøt han disse betingelsene som Gud hadde gitt til hans foreldre. Men så er det så godt å vite, og som vi kan lese, Gud er kjærlighet. Lenge hadde han båret over med Samsons mange feilgrep og feilvalg, og også med dette at han gikk sine egne veier. Da så filistrene klippet håret av Samson, så mistet han samtidig sin store styrke. Men kreftene lå ikke i selve håret, men håret skulle være et tegn på hans troskap mot Gud. Men da dette symbolet ble ofret, mistet han også alle velsignelser og kreftene som Gud hadde gitt han. Livet for oss mennesker kan også gå i bølgedaler. Vi blir fristet. Vi får problemer med fristelser. Noen ganger så kommer vi også til kort i kampen mot fristelse, mot synd. Men vi skal også være takknemlige for at vår Gud, han er en tilgivende Gud. Og han vil bære over med våre feilvalg, med våre feilgrep, dersom vi kommer til han, forteller han om våre problemer, det som tynger oss, det som vi har problemer med i vår hverdag. Og det er tro, uten å legge for mye egne tanker til i teksten, at det var det som Samson gjorde. Jeg skal komme tilbake til det. Han var i fangenskap, og her fikk han tid å tenke seg om. Han fikk tid å tenke over livet sitt. Han fikk tid til å tenke på de mange feil, de mange tabber han hadde gjort gjennom livet. Og han forsto at han hadde sviktet det høye kall som Gud hadde gitt han. Og jeg tror at i denne tid så ønsket Samson å være et Guds barn, og at han angret sine mange feilgrep.
Han omvendte seg. Gud er kjærlighet. Gud kan tilgi. Han tilga Samson. Og når han tilga Samson, så kan også vi være overbevist om at han også kan tilgi oss. Dersom vi kommer fram for han og ber han om det. Tiden den går litt framover nå. Samson han ble værende der i fangenskapet. Men her begynner håret til Samson igjen å vokse ut. Og disse kreftene som han hadde hatt, de kommer tilbake. Filisterne, de så ikke på Samson som noen trussel. De så på Samson som en hjelpeløs, blind slave som var helt ufarlig. Men så skulle det feires. Det skulle være en stor fest. I Dommernes bok, i det 16. kapittel, i det 6. vers, skal vi ta med oss og lese i denne festen her, som skulle feires. I, så leser vi, skal vi se om den kommer opp. Dommerne 16, vers 6. Har jeg sagt feil nå? Nei, unnskyld, det var rett det som står her. Vers 23, ja. Filistrenes byhøvdinger kom nå sammen og bar fram et slaktoffer til Dagon, guden sin. Og så holdt de fest. De sa, vår Gud har overgitt Samson, fienden vår, i våre hender. De skulle holde en fest, og de skulle ære sin Gud Dagon. Og de leiet Samson fram for å håne han, for å latterliggjøre han, for å latterliggjøre himmelens Gud. Han ble spottet, mens denne avguden Dagon, han ble æret. Men under denne festen så skjer det noe spesielt. Samson, han fikk kreftene tilbake. Gud ga han kreftene igjen. Og Samson, han var i stand til å fjerne de to søylene som holdt taket oppe der de var samlet. Og taket raste ned. Og slik endte Samsons liv. Sammen med alle filistrene som var samlet der på denne festen. Guds plan med Samsons liv, den ble fullført i nederlag, slaveri og død. Samson, han gjorde noen dårlige valg i livet sitt. Han hørte ikke på Gud, og han hørte heller ikke på sine foreldre. Og dette igjen, det fikk noen vonde følger. Men allikevel, som allerede har vært inne på, så mener jeg bestemt og tror jeg har dekning for det, når jeg sier at Samson, han fikk tilgivelse. Og det begrunner jeg med, når vi skal slå opp det i den siste teksten i dag, i Hebreernes bok, i det 11. kapittel, vers 32. Dette kapittelet, det kalles for liksom med trosheltene. Det står mange navn nevnt her. Men Samson, han er nevnt
blant trosheltene. Det står, og hva jeg skal fortelle, jeg ellers skal nevne, tiden strekker ikke til. Hvis jeg skal fortelle om Gideon, Barak, Samson, Jefta, om David, om Samuel og profetene. Så Samson, livet, det gikk ikke så helt godt, men Samson, så jeg leser det ut fra her, at han stod blant trosheltene, så tror jeg bestemt. Samson, han omvendte seg, og han fikk tilgivelse akkurat på samme måte som vi kan få tilgivelse fra våre liv. Så det er min ønske og min bønn til oss alle, at vi må komme til Gud og ønske å være hans barn i dag, i morgen og til alle tider. Amen.